her er da... Dette er min første video, hvor jeg snakker om produkter. Først og fremst, jeg har ikke blitt betalt for å snakke om de her produktene. Dette er bare min anbefaling videre til dere. Ok? Så, sorry for at jeg er litt skitten på hendene, men jeg har prøvd å filme den her nå. Det er min tredje gang, for at jeg har blitt fornøyd med de to første. Så jeg tenkte bare at jeg skulle starte. Først den jeg skal vise dere, en jeg brukte tidligere her, eller... Ja, jeg har nå brukt den da, i hvert fall, et par ganger. Det er Chanel sin, den heter Twilight. Det er en veldig fin rosa farge, med litt shimmery, babyrosa, eller hva man skal kalle det. Jeg vet ikke om dere ser det, sånn. Der. Den er kjempebra, kjempesøt, og den har definitivt en fin farge i seg. Fin farge i seg. Det er en veldig fin farge. Som får fram fargen på øynene mine. Jeg har grønne øyne, sånn som kanskje dere ser. Og jeg rett og slett elsker den her. Tusen takk til mamma for at jeg fikk den til henne. Denne kommer jeg til å bruke veldig ofte. Ja. Makeup Store sin enskygge er veldig bra. Veldig pigmentert. Fargene holder seg veldig lenge når du bruker dem, eller når du tar dem på. Og den her heter Sunrise, en veldig fin oransje farge. Jeg har den her. Den er veldig... Ja, den får fram fargen på øynene mine veldig bra, for jeg har faktisk litt oransje i øynene mine. Jeg vet ikke om kameraet får det opp, men det kan jeg ikke si. Jeg har ikke så veldig mye mer å si på den her egentlig, annet enn at løp og kjøp, for den er fenomenal. Og jeg stiller litt høye forventninger til Makeup Store sine andre produkter. Jeg har ikke prøvd dem, men jeg har lyst til å teste flere enskygger og farger fra dem. Så nummer tre, det er Elf sine enskygger. Jeg vet ikke om dere er kjent med Elf, men test dem, eller kjøp, gå kjøp. Det er kjempebillig sminke. Jeg bruker, som mange av dere kanskje vet, så bruker jeg sånn kjempedyr sminke. Den der og to unntak. Den første fikk jeg til mora mi, og den andre kjøpte jeg selv for to år siden. Når jeg plutselig fikk litt peng, den kostet 105 kroner. Og egentlig så gidder jeg ikke å bruke så mye peng på en enskygge, for å være helt ærlig. Men i hvert fall da, den har kostet 13 kroner. Jeg kjøpte den på nettet. Samme som jeg kjøpte flere produkter fra Elf, blant annet en sånn tinted moisturizer, en concealer, og litt andre ting, en leppestift og sånn. Men den her er kjempebra, fargene er nydelige, jeg har dem oppe på hånda mi her, der. Og rett og slett, den her er fenomenal. Veldig pigmenterte farger her også, de sitter på ganske bra, og anbefaler definitivt. Anbefaler egentlig veldig mye av Elf sine produkter. Så har jeg det siste. Den er dere kanskje kjent med, for den har jeg brukt de siste fire videoene mine, kanskje. Så den ser sånn ut. Masse fine muligheter her. Masse fine farger. Du har den blåen her, sånn. Og lilla, rosa, grønn. Og brun, svart, grå. Lyse farger. Altså her har du mange muligheter. Forhåpentligvis så får jeg testet ut den her ordentlig snart. Altså jeg har jo gjort den på meg selv, men jeg har gjerne lyst til å prøve den på andre. Du tror jeg får en mulighet til ganske snart, men nå skal jeg ikke gå noe mye mer inn på akkurat nå. Det får dere vite mer om senere, hvis jeg får lov til å si, jeg vet ikke. Men i hvert fall, så den her bruker jeg mest om dagen. Det er den jeg elsker mest. Elsker mest, det hørte så lidenskapelig og... dypt ut. Men i hvert fall, det her er de fire favorittøyenskyggene mine som jeg har nede i min sminkekolleksjon, eller sminkesamling, eller hva jeg skal kalle det. Ikke at den er sånn kjempestor øyne, men den skal bli større. Så. Da ønsker jeg alle sammen en god helg. Ha det.